Her er Hodetun, og her er inngangspartiet med nydelige blommer, og skal vi se hvordan det er på Hodetun. Det er mange som lurer på hvordan det er her, så her er det fin dør. Kjem du inn i en resepsjon med litt isbytt og en fin resepsjon. Og så er det matsalen. Med dispensere og kaffemaskiner og mat. Her har det akkurat vært 70 stykker til mat nå. Og her er det grunnen til at folk trives så veldig på Gjøvik vandrehjem. Er det her sitter folk og hygger seg og ser utover følgende utsikt. Her er det tennisanlegg rett nedfor. Og så er det da fastland. Vi ser nett på deg, og er det så kraftig solsyn på Gjøvik, så det er vanskelig å se, men jeg ser flere tusen som bader, stupetårn og Mjøsa i bakgrunnen. Og tusler bortover på terrassen, så er det rett ut i det grønne, med tilgjengelige griller og sitteplasser, og så er det gørmye areal som man kan bolstere på, både med bollspill og annen type aktivitet. Her er det hytten, vi har 8-10 hytter, og husrommet ligger jo da slik til at de ser ut over fastland, og da ser de denne utsikten. Det er fantastisk på Gjøvik.